Jeg heter Mailin. Jeg er leder i fadderstyret. Vi driver med alt som har med fadderopplæring å gjøre. Å rekruttere faddere, planlegge fester og festivaler, gøye aktiviteter som kan inkludere alle i regi av UiA. Vi samarbeider med linjeforeningene, SIA, diverse skal for eksempel, om å arrangere konserter og sånne ting da. Det gøyeste med å være med i fadderstyret er at du får lov til å være med og forme studiestart. Du får være med og utvikle måten studentene mottar universitetet på. Du får også være med i et styre som er nødt til å samarbeide, uansett om du liker det eller ikke. Og du får oppleve en utrolig personlig vekst. Du utformer deg selv som menneske, og du blir litt mer bevisst på hvordan du arbeider, både individuelt og i team, i stressende situasjoner. Til styret i år søker vi leder, nestleder, økonomiansvarlig, fadderansvarlig, arrangementsansvarlig, internasjonal koordinator og informasjonsansvarlig. Hvis du er den perfekte personen som vi søker etter, du er engasjert, du er motivert og du har lyst til å gjøre en forskjell, så søk nå.